Gunnar Staalesen, tatt av strømmen. Den perfekte forbrytelse eksisterer ikke, slo jeg fast. Å nei, sa han, og så nærmest fortørnet på meg. Vi hadde truffet hverandre på et av disse stedene der mannfolk kommer for å ta en øl eller tre, ofte alene, men aldri på jakt etter kvinnfolk. I så fall hadde de valgt et annet sted enn dette. Her var 99% av klientellet menn, og de kvinnene som var der var enten turister som hadde forvillet seg inn der uten anelse om hva de gikk til, eller en sjelden ledsager som ble voktet som en hjemløs høne av en hossittende hauk. Her kom menn for å prate med menn om slikt menn snakker med menn om. Man begår alltid en feil, fortsatte jeg. Ikke nødvendigvis, sa han. Å nei. Du vet selv politiet regner med at de fleste forbrytelser sjelden blir definert som forbrytelser. Du mener som ulykker da, for eksempel? For eksempel. Han nølte litt før han fortsatte. Jeg kunne faktisk fortelle deg om en selv. Om en perfekt forbrytelse? Jepp. Da må vi ha en runde øl til. Kelner! Glassene kom, og etter å ha tatt en slurk begynte han å fortelle.